lyst til å bli lærer for å bety noe for yngre folk. Å kunne være med å forme deres liv og være en sånn trygg og stabil person som de husker videre når de går videre i livet. Sånn, han hadde jeg på ungdomsskolen, eller han hadde videregående, og han gjorde et positivt inntrykk på meg. Jeg valgte å søke PPU på Universitetet i Oslo, fordi jeg ville gjerne da få den pedagogiske delen og fagdidaktiske og bygge på min mastergrad i religionshistorie. Det å være praksis er spennende. Du får på en måte litt sånn mer innblikk i hverdagen og realiteten på en skole. Du blir kjent med lærerne, deres hverdag, med ungdommene og veldig mye både sosialt og faglig innblikk. Det beste med å være i praksis, det synes jeg er å bli kjent med elevene og klare å tilpasse det til de ulike sine nivå og klare å lage kreative og gode undervisningsopplegg, sånn at du stimulerer til lærelyst, som jeg synes er utrolig gøy utfordring.